Crushing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot! Ja da, vi nå. Oi, så spennende. Spennende, 1, 2 og 3. Vi begynner med eneren da, så klart. Se hvor langt det kommer. Heisan hoppsan, folkens. Og velkommen til en Crash Bandicoot-video. Og dette gleder meg masse til. Jeg hadde egentlig tenkt å gjøre et opptak i går, men dette spillet har drevet å laste ned hele går. Moron! This bandicoot will be my general. He will lead my Cortex Commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex. Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. Failure again. Capture him. Uh-oh. Prepare the female bandicoot. Dette blir spennende, altså. Bra spill. Heisan hoppsan, vakne du. Hvordan gjør man det? Det er så mange år siden jeg har spilt Crash Bandicoot, så det snur, det er hopping. Det er vel snur og hopping det går på. Ok, akkurat, ja. Jeg tror jeg har skjønt det. Ui, disse eplene, altså. Er det vumpa vumpa frukt det heter, tror jeg? Det er så gøy. Endelig et spill som er virkelig gøy. Åh, ha? For inventory, ok. Sånn var det, ja. Åh, ha, ha. Åja, jeg fikk et sånn masketing. Nei! Oi. Tenk å dø så tidlig. Det er så typisk meg, ja. Men man gir seg ikke, og jeg har ikke tenkt å gi meg. Kom igjen, eple. Det er sånn at man får, hvis man får 99 eple, så får man et liv, mener jeg husker. Åh, det var litt, det var veldig kult. Så, åh, hopp da. Åh, ja, den kan kanskje ikke. Den kan bare hoppe en gang. Stemmer det? Åh, den klarte vi. Er det sånne krabber? Åja, akkurat. Nei. Ok. Også disse hoppene. Jeg er jo så dårlig på å hoppe. Og det var et hopp. Det var to hopp. Gå vekk. Nei, men. Sånn, ja. Oi. Nei, men. Sånn, ja. Aha, her er maske nummer to. Hvis man får tre masker, så blir man litt sånn udødelig for en kort stund. Ah, liv! Nam! Men, jo, han skal opp hit. Oi, oi, sånn. Ah, straks får vi et liv av eplenål. Opps! Ja! Der fikk jeg et liv til. Det beste er å prøve å samle så mye liv som overhovedet mulig, da.
Så du slipper å begynne helt panikk når man driver og dør. Skal jeg si, ja, unnskyld, hva det er det? Det var også sånn hopp. Jeg hater disse hoppene, altså. Oi, det skulle jeg kanskje ikke gjort. Ja, nå har han sånn... hadde tre mask! Takk må du også for de checkpointene, altså. Oi, hei på deg. Du følger meg på en måte, det gjør jeg. Hopp da! Det var også et sykt ekkelt hopp. Og det var hopp, ja. Stemmer. Og dere er også et hopp, ja. Hater hopp. Men det er jo veldig gøy dette spillet her, ass. Veldig gøy. Skal vi se, nå har jeg sikkert glemt en sak. Skal vi se. Options. Der musikken er nok ikke så lurt å ha på så veldig mye av. Der er sikkert greit. Ja, håper den blir sånn. Nei. Ja, de eplene får bare ligge der. Ja, akkurat. Så her kan man liksom velge vei, og det egentlig så er det sånn at man skal prøve å ta alle kastene som er i disse verdenene, så får man kanskje... akkurat. Ikke akkurat diamant, men noe som ligner. Jeg vet ikke, jeg husker ikke. Nei, det her kommer jeg aldri til å klare. Ja, sånn gikk det. Problemet er jo bare at jeg mister litt på dette her, så kanskje den andre en sånn i starten, så får jeg heller prøve på det der ekle greiene senere med en gang. Det er så gøy. Hater dere skilt på det. Oi, hopp, holder jeg i. Ja. Og opp da! Nei! Dette ryker livet, altså. Det blir sånn game over som vi starter hele verden på nytt. Det er ikke sånn kjempefade, men... litt kjedelig da. Altså, de hoppgreiene der, altså. Det er min største fiende. Skulle gjerne hatt litt liv, da. Så, hater hopp. Ja, da hørte jeg at jeg kastet vekk litt epler. Det var ikke min... Nei, det var ikke noe hopp. Vekk med deg. Hopp! Nei. Jeg vil ha eplene. Akkurat. Nå skulle jeg egentlig hatt det som er her. Men det tør jeg ikke, altså. Ikke... Enda. Klare hopper, da. Takk. Jeg vet jeg ikke har tatt alle kastene, så det var bittert for vanskelig for meg som nå. Jeg skal prøve senere en gang, altså. Ja. Mistet 10 bokser. Eller... ja. Det var verden nummer 1. Vi får se hvor langt jeg klarer å komme, da. Jeg er ikke sånn kjempeflink, men... det her er jo sånn spill som det går an å komme seg gjennom. Det bare tar litt tid noen ganger. Save load. Står det der, da? Er det L2-3? Akkurat, så gøy. Da håper jeg er klart å save den, da. Kom igjen, la deg av, eller last deg. Sånn, ja. Da, verden nummer 2. Jungle Brothers. Jeg spinner til det i stedet. Jump on it instead. Ok. Jamen. Sånn, ja. Nei, vil vi gjerne ha. Det var dere kanskje mente. Hoppa de, så sprenges de på trygg avstand. Teite dumme hopp. Hallo, hva er du for et dyr? En skunk eller sånt? Nei, stinkdyr. Et eller annet sånt. Deilig. Nei. Oi, sant. Ja. Nei. Sånn.
Oi, så mange av dere da. Hei på deg. Jeg sånn. Og de der, husker jeg de rullende steintingene der. Og så planter. Sånn bonusgreie. Vekk med dere stinkdyrlignende dyr. Blir jo dritnervøs av dere steintingene. Og så skal man hoppe. Oi, to stykker og greier. Aha, jeg kan se deg. Men hvordan skal jeg nå det der? Hei, hvor er du? Jeg så en sånn boks der oppe. Det kommer sikkert aldri til å nå den. Aha. Upsa. Det får jeg tydeligvis prøve meg på senere. Man skal sikkert komme seg opp dit på et eller annet vis. Og få tak i den der irriterende voksen. Som ikke jeg klarer å få tak i dag. Hvorfor ikke nå? Enda en sånn skult. Oi, herlighet så mye det. Og der røkte en sånn maske. Ja da. Aku Aku heter du vel? Akkurat. Der forsvant de, for å si det sånn. Jeg tror ikke jeg fikk det livet heller. Akkurat man kan hoppe på det. Der var et hopp etter jeg da. Kan jeg være sånn? Tusen takk. Vi er helt samme som i lyset enn mulig, men jeg driver og dør hele tiden også. Sånn bonus i verden. Og spennende. Fann det helt... Hva er det som stod? Heisen hoppsen! Er det virkelig bare noen få kasser? Sorry. Og det står en sånn jente. Var ikke du som hadde... En hale? Akkurat. Det var gøy. Det var veldig kortvarig en bonusliten verden. Der ja, og der dukket opp en sånn ekkel kjøttetende plante. Veldig lysten på å ta meg, vet du. Dik takk. Tusen takk, min dam. Smaker godt. Det var en sånn dobbelt hopp på en måte, ja. Ikke alle kassene, for jeg mangler på kasser. Ok, ja. Nei, men hopp da dit. Ja. Men jeg mangler tre kasser for å få sånn ting. En relik, eller hva den kaller det. Eller var det sånn... ikke diamant, men sånn en juvel, kanskje. Man får i hvert fall et eller annet hvis man klarer å ta alle kassen. Det er det som er greien. Og da vil jeg gjerne save dette her. Jeg gjør det bare for sikkerhets skyld, altså, for... man vet aldri. Takka, takka. Og så skal vi videre til verden nummer 3. Det blir altså vanskeligere etter hvert jo lenger man kommer. Men det er jo det som er spenningen. Og det som er spennende er å se hvor langt klarer jeg av alle mennesker å komme da. For en gang har jeg nemlig aldri vært så veldig flink med. Og det har noe med at jeg ikke eider spillene jeg var mindre. Men det hendte jo at jeg fikk lånere. Og da var det så mye hakk på det spillet at det kommer rett og slett ikke videre. Men toeren er noe jeg har lånt veldig mange ganger. Så ja, vi får se hvordan det går. Det er i hvert fall veldig, veldig gøy disse spillene her da. Det er en del av barndommen min rett og slett. Kjempe, kjempegøy. Og jeg må skal opp på de kassene og... Der skal vi. Der kom du, ja. Skummel greier. Hva var du for noe? En ape, ja. Kratt. Morsomt. Litt fin, det må man jo takle. Yes!
fikk et ekstra liv. Alt er godt med liv, altså. Aha. Kommer du til å vende på deg, eller? Ah, ja, man skal gjøre sånn. Grå. Det hender at jeg husker bitte litt hva man skal gjøre, og så kan det nok hende at jeg har glemt hva man skal gjøre. Neimen, Og det er det som jeg egentlig hater, er at jeg plutselig så detter jeg ut av hele spillet her. Nei! Neimen, oi sånn. Der slo du deg, gitt. Litt lenger ut der, kanskje? Eller bare... Jeg vet liksom ikke helt hvor... Der, ja. Ja. Jeg ser liksom ikke helt hvor kastene... Ja. Det var på hengende håret. Åja, hei på deg, Japan. Nei, jeg skulle selvfølgelig hoppe opp en skilpadde og få tak i den der maska, men det er for kjent. Dere husker jeg veldig godt. Au. Pigg, ekle ting. Ja. Ja. Haha. Enda som bonus ting. Trenger en... Ja, de husker jeg. Hvordan får man kvitte seg med de da? Nei. Jeg vet det er noe spesielt man skal gjøre med det, jeg husker bare ikke hva. Der ja. Oi! Endelig. Hater sånne der, hater sånne. Ja, ja. Takk, Liv. Oi! Oi, ja! Tenk å dø der, da. Så teit plass å dø på. Og så må vi rett på nytt. Oi! Dere er ganske greie. Å nei! Glemte bort den der, vet du. Gjør det, vel. Jep. Usch, pigg ting. Og så venter en gærning til meg, jeg vet ikke. Du er vel der, ja? Sånn, hei da. Ha det bra, mener jeg. Så kan man være slik at ta disse greiene. Du! Jeg vil... ja, det er kanskje derfor jeg dør, fordi det greiene der så sklir man i det. Det skal man ikke gjøre. Fifi, ikke gjøre sånn. Stoppe opp underveis. Jeg skal klare, altså. Det bare kan ta litt tid. Nei. Ja. Jeg glemmer en kassa bestandig. Bestandig. Opp med seg. Ja. Ui. Vi gir oss ikke. Aldri verden jeg gir meg her, altså. Nei. Deg glemte jeg helt. Amen. Nei! Oi, nå begynner det å bli sint på livet mine. Kanskje jeg må gjøre alt på nytt. Vær så snill og klar. Nei. Nå er det uheld på uheld her. Ikke så mange liv og rytme heller. Nei. Jamen. Takk, takk, takk. Ja. Er sånn ikke deg nå da. Det er egentlig så enkelt å komme videre. Det er bare de små detaljene som jeg driver og dør på. For eksempel han der. Du er jagge meg det mest irriterende vesen jeg har møtt så langt. Sånn, gå rundt, gå og dø. Kan man være snill og klare dette her nå da? Også dit vet du, uten å dø på noe. Sånn ja, der har vi en gal ape. Ja da. Sånn, hei, ha det med det. Nei, fy. Vekk fra mitt liv! Så mye farer. Kom igjen, klør du nå. Tenk på at ikke jeg har så mye liv. Jeg aner ikke hvor det eplet kom fra. Jeg mangler kanskje... hei. Kan jeg være snill og få litt liv? Jeg
har så lite liv. Oi! Har jeg ikke noe liv i det hele tatt? Akkurat. Vekk med seg. Oi! Et liv, lull. Du skremmer meg bestandig, lille jente. Sånn ja, litt liv. Kom igjen da. jeg håper jeg ikke dør flere ganger før. Litt liv. Sånn, hoppsan, er vi snart ferdig med denne verden, eller? Jeg blir jo helt jælstresset. Nei, du. Ja, akkurat. Det var sikkert noe borte der, men det er for seg. Jeg mistet så mange bokser. Ja, det vet jeg. Det er sikkert noen måter å aktivere de der plattformen på. Jeg husker bare ikke hva det er. Kanskje det er sånne bokser man skal prøve nå, og så vet jeg ikke hvor de er. Ja, det finner vi på senere. Lagre, alltid. Fordi jeg litt sånn stressvesen, så jeg lagrer for sikkert skyld, som jeg ikke har så mange liv. Vup. Vumpa Island. Island, er det? Ja. Sånn, ja. Skal vi virkelig gå på en verden til? Ja, vi prøver på det, altså. Får jeg avslutte videoen ganske snart, så tror jeg ikke dette her blir sånn kjempelang greie. Ja da. Ok, hva er dette for noe? Altså, hva skal jeg gjøre her? Jeg er litt stresset når jeg... Nei, så kommer jeg til å bli jaget. For det er alltid en dårlig greie å måtte løpe. Det er en ekle stein. Løp! Nei! Sorry for det merkte jeg skrev. Liv, takk. Beklager, det der rekker ikke jeg å hente. Ekle hopp. Oi. Løp, mann! Nei! Akkurat. Sorry, kan ikke ta de. Har ikke tid. En liten pause. Takk. Og gå! Gå! Heia! Den klarte du. Men klarer vi dette her, tror du? De beveger seg i minst ikke. Det er et ekkel grann. Dette husker jeg. Jeg har aldri vært noe flink med sånne greier som dette her. Oi. Løp, mann! Løp! Løp for livet! Så mye hoppgreier. Hjelp! Jeg fikk en sånn ting. En sånn juvelgreie. Gråvarden også. Yes! Aner ikke hva det nøkken betyr for noe. Det var kanskje den raskeste verden jeg har gjort den sinne. Herlig å kunne komme litt videre. Takka. Lagre som alltid. Alltid. Mye med den gamle dagen man måtte lagre på sånne kort. La oss komme oss videre. Til verden, jeg vet ikke hvilket nummer lenger. For da har jeg glemt bort å telle. Skal vi se. 1, 2, 3, 4. Jeg er etter verden nummer 4, kanskje. Vet ikke. Hva kommer nå? Det blir i hvert fall mer og mer spennende til spill her, altså. Og det er bare en gang, hvis det er noen som blir ferdig med den, eller jeg skal i hvert fall komme så langt jeg bare kan, så begynner man på toeren, holder på med den, og så er det treeren. Alt er like kult, egentlig. Er det noe spesielt med seg? Jeg tør ikke å hoppe på den. Jeg har alltid vært så dårlig på disse vanngreiene her. Skal vi se om jeg greier det nå. Vann er alltid min største svakhet.
gledet meg så langt. Å nei, de fiskene. Jeg synes så fint dette spillet her. Det er en slags remake av de spillene som ble laget for riktig mange år siden. Oi, au, au. Det ble veldig fint, altså. Å, fint, fint. Det er så herlig at jeg har gjort sånn. Å nei, så døde jeg der, man. Ja. 8 liv. Ah! Vekk med deg! Og så var det deg, da. Yo-yo! Hopp, det er fisk, så jeg blir ferdig med deg noensinne. Ikke drep meg nå, og klar det hopp. Ja, kom igjen. Sånn, ja. Sånn skal det gjøre. Åja, åha. Ui! Kom igjen nå. Dette klarer du, lille godt. Lille krass bendigutt. Hei på dere. Å, du ser farlig ut da. Oi, her var det mange sånne greier, ja. Jeg aner ikke hvordan jeg aktiverer dem i det hele tatt. En gang i tiden så har jeg visst hvordan man gjør alt dette. En gang i tiden har jeg klart å runde de fleste av Crash Bandicoot-spillene, for det er jo egentlig kommet mange i serien. Men det er noe jeg ikke husker lenger. Der, ja. I need you so much. Trenger liv. Åja, det her blir jo også bare vanskeligere og vanskeligere. Forsiktig nå, kompis. Forsiktig nå, sånn, ja. Flinkis. Og så en forsiktig den der, ja da. Forsiktig, gutt. Forsiktig. Oi, haha. Og sånn, ja. Oi, ikke du der. Hei, ha det, jente. Skjønner ikke hvorfor hun er der. Ja. Så. Hihi. Åh, jeg trodde den rørte på seg. Det gjorde den jo ikke, da. Nei, men. Ja, hva er den greia for da? Aner ikke, faktisk. Åh, ja, det var der den bonusgreia var på. Stemmer. Åh, ja, ja. Åh. Yes. Men da, folkens, da har jeg klart fire i verden og skal selvfølgelig prøve å komme meg litt videre. Men nå tenker jeg på å avslutte videoen for i dag i hvert fall. Så får vi se om det kanskje blir en video i morgen også, et eller annet sånt. Jeg skal i hvert fall komme meg litt videre og ha det litt moro sånn, for meg selv her. Jeg fikk dere se litt av spillet i hvert fall. Jeg anbefaler sterkt at dere, mennesker der ute, kjøper dette spillet her, for det er veldig gøy og sånt, og har man vokst opp med dette her siden man var liten, så bringer frem masse gode minner. Jeg kommer ikke til å ta den bossen i videoen, jeg kommer til å gjøre litt utenfor videoen. Jeg håper dere hadde det litt gøy her. Ja, det kommer til å komme flere videoer i dette spillserien her. Det er veldig spennende bra spill. Det er sånt spill som egentlig alle kan klare. Og det har selvfølgelig utfordringer og sånt, men da sier jeg ha det bra, og vi ses snart igjen. Ha det!